off the record button and the little bell. And make sure to hit the like button. Shout out to Duck Sun Quack for making this 1v1 video. No map. Og så jeg med vennen min her. Skal vi gå inn i mappen? Ok, jeg har tenkt å starte gamet. Vi kommer bare til å starte. Så 3, 2, 1. Ok, få tak i guns. Og så starter vi fighten. Ok, vi har tenkt å fighte til første til 3 kills da. Egentlig. Eller kanskje 2. Det depender. Vennen min, hvor enn han har blitt da, han hadde ikke lyst til å vise ansiktet sitt. Helt ok på meg. Ja, ikke en skar. Hvor er du? Ok, jeg kommer til din arena nå, så starter vi. Kom. Ok. 3, 2, 1, 0. Nå har vi sniper. Ikke skyte meg ned nå. Han skyte meg ned. Har du sniper her, da? Ja, ah, hvor er du? GG! Ok. Og det ble ett poeng til meg. Ett poeng til du. 3, 2, og så igjen, takk for den som lagde mappen. Ok. Hvor er du? Du er der oppe, du, ja. Han er smart. Han spammer skikkelig. Oh my god. Jeg tenkte å rush. Skal vi rushe, guys? La meg se nedi comment-sjeksen. Skal vi rushe? Jeg ser masse ja-er. Ok, da rusher vi! Shit, jeg ble ikke rushet. Shit! Jeg ble aldri rushet! Okay. Next. Okay. Klar den til. Se på dette nå, guys. Bare følg med nå. Det burde være så morsomt. Hvor er du? Du prøvde samme teknikken! La oss verden. GG, men jeg er så tapt nå. Ok, jeg må gjøre det her så han ikke kan. Shit! Han trapper ut i det her, altså. Han hører trappen der. Ok, please, slutt å putte ut traps! Hvor gikk du her? Hvorfor skyter du ikke? Jeg kommer til å kille meg nå. Ok. Vi hit those! Vi hit those! Åh,
Okay, det var GG da. Oh my god. Jeg valgte. Å nei, det var du. Vi er tilbake. Og hvis dere tror at videoen har resettet seg, nei. Du kommer til å være heldig på denne, tror jeg. Og da samme teknikken som meg, du. Min smaking. Oh boy! Ok, du prøver veldig smart på meg, men nå er det dødt. Åh, hvorfor er pinning min? Åh, jeg er død! Jeg er død! Jeg visste det! Minuspoeng! Nei, det er ikke minuspoeng! Det der er poeng for deg, det er ikke minuspoeng. Altså, nå putter du en på meg, ikke på deg. Så nå er det 1-1. Å, jeg gikk i feil arena. Herregud. Jeg skal blokke den arenaen vi ikke skal gå i, altså. Så det er egentlig en annen. Wow. Ok, det er savage. Pumpy shotgun! Nå fikk jeg en idé. Vi kan place your traps, bare ikke på bakken. Tenker ikke på det, du. Åh, du er så smart, altså. Jeg skulle akkurat bange deg i hodet, altså. Hva er du? Prøv å bange meg i hodet. That's how you know you're up to...